hadde Gregis som trener fra jeg var 7-8 år til vi var 13-14 og sånn, tenker jeg. Og ja, det ga oss veldig mye det, og han er en flink trener. Og jeg hørte at da hadde vunnet Norway Cup. Ja, vi vant Norway Cup som små gutter, så stor opplevelse. Jeg holder fortsatt den som noe av det største jeg hadde med på som fotballspiller, for da var det jo, du var 14 år og det var ekte idrettsglede, da var det moro å vinne. Hva synes du om han som trener? Kan du fortelle litt om hvordan han har vært? Gregi er suveren. Han gir veldig mye av seg selv og krever mye tilbake. Jeg husker vi hadde noen episoder nede på Langenes skole hvor vi drev og trente, hvor jeg tror du kunne høre han flere kilometer under banen når han slo og brølte på oss. Men vi fikk fram et veldig godt lag, og det var mye hans fortjeneste. Han stilte opp og tok vare på oss og ga oss en god skolering, så veldig flink mann.